Velkommen til Helseråd. Temaet for dette programmet pollenallergi. Sesongen jo allerede I gang. Den varer fra februar til august. 20% av befolkningen har pollenallergi, og stadig flere rammes. Med oss I dag så har vi Sverre Steinsvåg, som professor og overlege ved øre-nese-halsavdelingen på Sørlandet sykehus og Haukeland universitetssykehus, og Bo Gleditsch, som assisterende generalsekretær I Norges astma-allergiforbund. Velkommen. Takk. Sverre, hva egentlig pollenallergi? Pollenallergi en uhensiktsmessig immunologisk reaksjon på pollen. Vi har et immunapparat som skal beskytte oss mot virus og bakterier og innvollsorm og denne type greier. Hos allergikere så har immunapparatet begynt å lage det vi kaller allergiantistoffer, altså antistoffer mot hunder og katter og pollen og midd og hva det måtte være. Når disse antistoffene kommer I kontakt med for eksempel pollen, så lages det en betennelse I slimhinnene våre, spesielt av neser og øyne, og til dels også hals, som da gir de typiske allergisymptomene. Hva årsaken til at så mange rammes? Vi vet ikke helt, men det noen teorier, og det tre teorier. Det ene har noe med at vi utsettes I mindre grad for mikrober, virus og bakterier. Og det jo liksom immunapparatets oppgave, det å beskytte oss mot disse tingene her. Så for å si det litt sånn banalt, nå har immunapparatet for lite å holde på med, og så har det da I en eller annen grunn begynt å lage antistoffer mot disse hundene og kattene, og hva det måtte være, så en total uhensiktsmessig immunologisk reaksjon. Så for lite virus og bakterier ser ut til å være noe. Og så har det sannsynligvis noe med D-vitamin å gjøre, og D-vitamin har noe med sollys å gjøre. Vi oppholder oss I mye mindre grad enn før utendørs. Vi får mindre sollys. Nå sitter alle foran en eller annen skjerm. Enten gjør lekser eller på jobb eller hva det måtte være. For lite sollys, og det gir for lite D-vitamin. Og det ser ut til å ha noe med allergi å gjøre. Og så har vi dette med global oppvarming. Det blir varmere rundt oss. Det kan man ikke diskutere lenger. Det har flere konsekvenser I et allergiperspektiv. Blant annet lages det mer pollen. Fordi det blir varmere. Og pollenperioden varer lenger fordi det blir varmere. Og så blir det mer vinde rundt oss, sånn at pollen nå spres til områder det ikke har vært pollen på før. Og de mennesker som bor da I tidligere pollensikre områder, får nå pollenallergi. Bo, Sverre var litt inn på det her med klimaendringer. Og vi har hørt om en ny plante for Norge da, som heter ragweed. Hva det? Ragweed, eller beiskambrosia som det også heter, en variant av burota som vi har her I Norge. Den veldig stor I USA. Der det den største plagen på samme måte som bjørka her. Og nå har vi sett at ragweed, som egentlig ikke hører hjemme I Europa, har begynt å komme hit gjennom import fra utlandet, fra USA, og har begynt å slå rot noen steder I Europa. For eksempel I Sør-Sverige har den til og med klart å overvintre. Og det vi redde for jo at etter hvert som det blir varmere og varmere klima, så vil denne ragweeden trekke lenger og lenger nordover. Og så fort den klarer å overvintre, så vil den også være en art som finnes I Norge, rett og slett. Og da vil garantert folk begynne å reagere på den. Og da vil du kunne utvide pollensesongen med en hel måned. Altså. Plus det hele september også en del av pollensesongen. Og selv om kanskje ikke alle vil reagere på den, så vil nok svært mange også reagere på denne typen. Vi har funnet enkelttilfeller av ragweed pollenkorn I de pollenfellene vi har rundt om I Norge, altså monitoreringsverktøyet. Men heldigvis har den ikke overvintret enda. Men det et sannsynlig scenario. Og I tilsluttet til det så det interessant for oss som bor I Norge at et land som vi kan sammenligne oss med på mange måter, biologisk og I det hele tatt, Schweiz, så dette med ragweed-allergi nå blitt det største pollenallergiproblemet. Og det har skjedd I løpet av de siste 10 årene. Vi har tatt oss en tur ut og spurt folk på gata om hvordan symptomer de har på pollenallergi. Klør I øya og nesa og nyser og ja. Det tette og så renner det. Og så klør I øynene. Rennes øyne, veldig tett og litt sånn tørrhoste og sånn. Bare sånn at jeg klør veldig øynene og jeg bare hovner litt opp I ansiktet. Jeg nyser og blir tett I nesen, og øynene renner. Ja, Sverre, dette vanlige symptomer? Dette veldig vanlige symptomer.
De symptomer de forteller om, klør, renning, nysing og tetthet I nesa, pluss øyesymptomer, det liksom det som kjennetegnet på pollenallergi. Noen av dem nevner også litt kløe og ubehag I halsen, det også ganske vanlig. Det ingen av dem snakker noe særlig om, men som representerer et betydelig samfunnsøkonomisk problem, det dette med trøtthet og uopplagthet, manglende evne til å prestere I utdanningssituasjoner, arbeidssituasjoner. Samfunnsøkonomisk så det et kjempeproblem I dag. Gode allergiråd. Hva det viktigste ikke-medikamentelle rådet du vil gi til de som har pollenallergi? Det viktig å gjøre sine omgivelser oppmerksomme på at man har denne sykdommen. Så ikke arbeidsgiver eller studieleder eller lærer tror at man bare giddalaus eller at man ikke følger med, at man ikke har ambisjoner, etc. For dette en kronisk sykdom som gjør at allmenntilstanden blir redusert. Og det kan misforstås I stor grad dersom omgivelsen ikke vet om det. Så selv om det kanskje kan være flaut eller man ikke har lyst til å innrømme sykdom, så synes vi at det en god idé å gjøre omgivelsen klar over at man har denne sykdommen, så det ikke blir misforstått. Det andre jo, og selv om man ikke kan se pollenkornene, så de jo fysiske. Altså det en ting. Og da det mye man kan gjøre for å passe på at tettheten av det pollenet ikke så høy I de områdene man faktisk oppbevarer seg over lang tid. Det kan være typisk hjemme, eller på arbeidsplass, eller I skole, etc. Og da det mange små ting man kan gjøre. Man kan henge fra seg ytterklærne som han har gått I pollentettheten med. Kanskje I gangen, ikke ta dem med helt inn I stua eller inn I klasserommet, helt inn, henge den over stolen på kontoret som du deler sammen med andre. Heng det andre steder. Men også så enkle ting som å tenke over at det setter seg I håret, så man kan vaske håret når man kommer hjem. Man kan bruke solbriller når man ute. En gang så tøyset meg at det var viktig å støvsuge bikkja når den kom inn også, men det jo et reelt poeng, for at husdyr har en tendens til å dra med seg dette inn, tørke over med en våt klut når man hjemme, men også så enkle ting som å lufte, ikke midt på dagen når pollenspredningen størst, men på morgen og på kveld, og potensielt sette inn filter også, både I apparatene hjemme, altså I utluftningsapparatene, men også I bil og sånne ting. Så det mange små ting du kan gjøre for å hindre at pollene kommer inn der du oppholder deg. Vi skal nu ta en tur tilbake til gata for å se hvordan folk behandler sin pollenallergi. Allergitablett. Allergitablett, ja. Ja. Tablette. Nesespray og øyedråpe. Nei, det noen blå piller og nesespray I hvert fall, men... ja. Da bruker jeg tablett som heter Telfast. Med allergitabletter og med øyedråpe og nesespray. Sverre, hva standard legemiddelbehandling? Standard legemiddelbehandling, jeg vil igjen bare undersøke viktigheten av det Bo sier. Unngå kontakt med pollen det aller, aller viktigste. Men så må vi til med noen legemidler av og til. Og de hjørnesteinene I den behandlingen, det kortisonolje I nesspray, og det som blir omtalt av disse på gata, allergitabletter, eller det vi kaller antihistaminer. Antihistaminer effektivt, fort, mot de fleste allergisymptomer, men ikke mot nesthetthet. Kortisonolje I nesspray det mer effektivt på allergisymptomene, også nesthetthet, og virker også godt mot øyeplagene. Sånn at litt avhengig av hva slags plage man har og hvor lang tid, så det de medisinene, eventuelt kombinasjon, vi jonglerer med. Det noen grupper som ekstra utsatt og som dermed bør være ekstra forsiktig I forhold til pollenallergi? De som mest utsatt, det generelt de med tilleggssykdommer, og spesielt de med astma, som vil kunne få store problemer I perioder med mye pollenspredning. Og da det viktig å være, ekstra viktig å være ute med medisiner som forebyggende behandling. Bo og Sverre, tusen takk for at dere var med oss I Helseråd. Bare hyggelig. Takk.